En liten Eskimo. Må du... Se, vi har da en liten Lego-kar med en tykk vinterjakke på seg, et kamera, og kan det være en kringle? Tror du det, Oskar? Jep. Det var luke nummer to i Lego City adventkalender. Ses i morgen! Ja, det gjør vi. Ja, det gjør vi.